Hei sann, da vi her tilbake I dag på lørdag. Vi skulle ha vært på torsdag, men da ble vi invitert bort I middag, så da ble det prioritert. Det godt med gode venner, de skal man ta vare på. Så, Sandre, I dag så har jeg et tema som jeg har tenkt på ganske lenge uten liksom, å ha gjort noe særlig med det, og det skriver seg faktisk tilbake fra en smaking jeg hadde I, ikke jeg hadde, men jeg var på, under cheese 2017 tenker jeg I bra og det handlet om alpeoster og det var jo en fin smaking I seg selv og med nydelig drikke til det var nemlig muserende det var franciacorta heter det vel kanskje og til alle dere som så glad I prosecco så burde dere prøve franciacorta nydelig muserende vin det ikke spesielt billig, men veldig god, og fra Italien. Så sånn var nå det, men det som var temaet på denne smakingen her blir alpeosta bedre til eldre de blir? Og det det veldig delte meninger om, og de som jobber med ost, de som modner ostene, de som I det hver dag og tester masse, alpeosta og akkurat I vårt tilfelle I dag så det Comté, de heller vel mot at nei, sånn det vel ikke. Nå var det mange forskjellige alpeosta, det var både fra Frankrike og Schweiz og Italia og det var på en måte modnere fra de tre landene som var der I tillegg og pratet og guidet oss. Så de var vel I grunn enige om det. Og så jo spørsmålet da hvor skjæringspunktet ligger. Når blir osten for gammel? Eller når han bikker? For det kan også en fast ost gjøre. Det så veldig enkelt med mjuke oster, for eksempel en bri. Altså når det oser av ammoniak, da har han bikket over. Så det jo ikke noe, det bare modninger som går liksom sånn. Og så fortsetter modningen, og så blir det sånn, og da osten ødelagt. Så sånn det. Du får jo ikke det samme nødvendigvis med en fast ost, I hvert fall ikke så kjapt, men ja, jeg har smakt gammel Comté, og det var vel ikke noe sånn spesiell opplevelse det. Jeg har smakt 10 år gammel Rebell oppa italienske Alpa, og det var sånn, ja. Ja, det var det. Så det, men I dag har jeg altså litt Comté her, har vært ute på shopping, og da skal dere få en liten guide her. Det der en Comté som 8 måneder gammel, den 18, den 24, og denne her karen her 40. To. Og det ser dere I grunnen litt på skorpa her. Skal vi se om vi får den bort liksom sånn. Her det, der må vi ha den, vet du. Ikke det så godt å se, men her ser du at det en gammel ost, og du ser også tilløp her på denne 24 måneders osten da. At skorpa mye mer utviklet sammenlignet med for eksempel den her og den her. Sånn, som den litt sånn klisset for øvrig. Så bare vise at den jo vasket, om en på en litt annen måte enn det som vanlig. Alle disse ostene, ja, unntatt en, alle ostene unntatt en, kommer på Marcel Petit. Den der da kjøpt på Mega, så de har jo ikke noe behov for å opplyse om hvem som har modnet osten, mens disse tre andre da kommer fra Marcel Petit, som holder til I Saint-Antoine, som øst I Jura, helt på grenser til Schweiz. Og der bygde jo franskmenn et fort I, vet ikke, 1850 eller der omkring, for å verne de mot et potensielt mulig angrep fra Preussen, preusserne, som da kunne komme via Schweiz av en eller annen grunn og angripe Frankrike. Det skjedde aldri, det har aldri vært brukt, hverken da, ikke Første verdenskrig, ikke Andre verdenskrig, og for x antall år siden, som ikke helt vet, så
overtok Marcel Petit, som da en affinør, deler av dette fortet, og modna i dag ca. 100 000 Comtea til en kvar tid. Og så har jeg et litt annet ankepunkt, og det nordmenns litt sånn tilfeldige omgang med betegnelser. Og det hadde jo ikke falt Marcel Petit å si at det her oster som grottemodna, for det de ikke. De rett nok modna i fjell, i visst nok det som skal være ammunisjonslagret i det gamle fortet, men noe grotte det ikke. Der har nordmenn litt å lære. Vi litt omtrentlige, eller skal gjøre oss litt bedre, litt finere enn det vi Og til dere som har grottemodna osta i Norge og lager de sør for Moirana, så finns det vel ingen grotter i Norge sør for Moirana, så vidt jeg vet det kan hende at det gjør det, men det i alle fall ingen av de som grottemodna. Og selv Mons, som har overtatt en tunnel, sier at hans osta tunnelmodna, eller tunnelmodna, en tunnel. Så handler det om å være ren i ord. Så det var en digresjon, men jeg synes den veldig viktig da, for å si det sånn. Så denne 8-måneders osten her, da, det gjennomsnittsalderen for en Comté. Minimum modning for en Comté, det 4 måneder. Gjennomsnittsalderen på all ost, alt Comté som blir spist, 8 måneder. Så den representerer snittet. Og så har vi litt sånn mer modna osta her, og liksom kan vi se på hva betyr det da. Og så det sånn med Comté at all Comté blir laget på kooperativ, blir ysta på kooperativ, og så blir den hentet ut av en eller kanskje flere affinører som da tar osten, og det gjør den ganske kjapt, det ikke så mange vikene etter at den ysta, den blir flyttet til modningslager, og da tar affinøren over, modner det til den tilstand, alder, konsistens, smak som de mener passende for den osten. Da kan to oster fra samme batch, så det heter, ysta på samme dag, på samme kooperativ, kan faktisk få forskjellige levander. Det jo sånn det. Så det der jo en kunskap og et fag, det å vurdere disse ostene og si at nu den klar. Så sånn det. Så kanskje vi skal smake litt? Og da begynner vi med den her. Dere ser jo, altså fargemessig så ser dere jo det at den 8 måneder nei, jeg får ikke til. Den som 8 måneder gammel, mye lysere i fargen enn de andre her. Unnskyld. Som har gulna betraktelig, liksom sånn. Så vi kan smake. Når det gjelder skorpe på det her, så jeg jo sånn forsvarer av å prøve å smake på skorpene, men det trenger ikke dere på disse ostene her. Dels de faste, harde, og dels gir de ingenting, rett og slett. Så det. Så la vi prøve den her. Sånn, først, 8 måneder. Kan du, altså, det, for noen smaker så bruker dere jo alle sansene. Du kjenner på den, sånn. Det er en vanskelig med disse kamera. Liksom sånn, så du får en føling med konsistensen. Og så lukter du på den, du lytter ikke til den. Men affinøren, når han går rundt i modningslagret, går han gjerne med en hammer og banker på den, og de bruka hørselen for å få et inntrykk av hvor denne osten i utviklingen sin. Så hørsel også en del av det å vurdere en ost, men ikke når vi sitter her. Altså det har ikke noe hensikt. Ja, det var kanskje litt sånn forskjellige tone i de, men det sier meg ingenting. Så det å dufte på den, litt sånn søtlig i dufta, fin, litt nøttete, ikke? Det er, altså selv om det her ganske ungt, og det veldig ungt til Norge å være, og det typisk supermarkedsost. Supermarkedet vil gjerne ha disse ostene 8 måneder, 12 måneder. Det mer sjelden at du finner 18 måneder, 20, og i hvert fall 24 måneder, og 30-36, liksom sånn. Jeg hadde en 30 eller 36 måneder, men den har jeg spist opp. Så det har jeg ikke. Så det liksom 18, 24, 42. Ja.
Det smaker jo godt det her også. Det friskt, det har litt av sødmen, det har mye frukt, og god, men den litt kort i smaken. For å se det sånn, da liksom sånn, jeg satt og hørte på et fantastisk webinar her i Vika, med noen franskmenn i forhold til smaking og sensorik, og de sier at det sitter smaken i munnen i sånn 5 sekunder, eller i hvert fall under 15, så den kort. Sitter smaken i munnen over 15 sekunder, ja, så den lang. Så kan dere nå ta med dere det videre. Så den her vil nok kanskje karakteriseres som litt kort. Ja, men en god ost. Og den her jo selvsagt kjøpt på 40% rabatt fordi at den gikk ut på dato. Det gjør den jo ikke. Men sånn lov og regler. Og hvis du vil lære mer om lov og regler, så kan du komme på kurs på level 1 og 2. Jeg i gang med level 3. Det drar seg litt til. Kan vi smake med 18 måneder? 18 måneder Comté er i grunn fra Marcel Petit, er i grunn min favoritt. Jeg bruker den alltid på kurs. Og det fordi at den på en måte litt typisk, selv om gjennomsnittsalderen 8, så den litt sånn typisk. Den har fin frukt, den har flott sødme, kanskje har den litt krystalliserte aminosyre, altså krystaller. Kanskje ikke. Det ikke så vanlig med det på en Comté, som for eksempel en Gouda av samme type. Da. Litt med produksjonen å gjøre. Litt mer intens i lufta. Hvis dere ser at folk kniper på det her, så det bare for å få opp litt varme, og når du får opp litt varme i osten, så frigjør det litt aroma, sånn at du får litt mer ut av den. En annen måte jo, som enkelte ler av meg når jeg gjør det, jo å ta en bit i munnen, tygge på den, holde på nasa, til du ferdig å tygge, puste ut. Da får du opp masse aroma. Du gjør det altså, selv om ikke tenner. Nei, det ingenting. Det det. Ganske vanlig. Så det. Så. Nydelig ost. Masse frukt. Ingen krystaller i den her. Bare vent litt lenger. Før du får det. Så det. Det noen som prøver å ringe meg. Men det forsover. Jeg bruker en telefon. Så det 24 måneders her. Da den begynt å bli litt fastere, jeg hører dere. Litt annen konsistens. Nei, den her jo helt gjennomsiktig, så det der funker ikke. Kanskje vi skal ta den der. På en sånn. Og så liksom sånn litt, dere ser at han litt fastere, litt tørrere. Fordi liksom, ja. Sånn brekker litt lettere. Men så, nå har han begynt å få litt sånn kjellerduft i seg. Så, den her har jo på en måte litt mer sødme, og den også sånn sett, litt mer sødme i lufta. Her, ups, der, 24 måneder, litt mer kjeller. Fastere. Nå jeg krystallene. Nå har han tørrere, det sa jeg kanskje. Nå jeg vesentlig mer sødme. Litt tråere å tygge, men smelter fint i munnen. Lang smak, litt sånn eksploderende. Det her nydelig godt. Hva skal dere drikke til det her? Versjon. Fra jura. Hvis du synes Vinson, hvis du ikke kjenner Vinson, så bør du jo prøve det. Det ingen billig vin, det ganske dyr vin, 400-500 kroner flaska. Og den ikke 75 centiliter engang, det bare 62 eller noe sånt. Men en vin som litt sånn sherry-aktig, litt sånn sherry-light, den laget på, med et florlag over, så du får litt sånn
gjør sånn som du gjør i en tørr sherry. Og så den laget med en drue som heter Sauvignon, som kanskje man vil oppleve som litt sær. Så det. Men til Comté det en fantastisk vin, rett og slett. Altså, og i motsetning til sherry så ikke den her spritet opp, så den har på en måte en sånn rimelig normal vann, og den lenger. For et tida var det 12,5%, men sånn det ikke det blitt. Det har litt med klimakrisen å gjøre. Fantastisk. Så opp til 24 måneder så merker vi nå det at konsistensen har endret seg litt. Den har blitt tørrere. Dyfta litt mer sånn kjelleraktig. Smaken fantastisk. Rik sødme. Og der litt krystaller. Så skal vi se på dette her vidundret her på 42 måneder. Hvordan det ter seg. Ja, du har forsøkt det samme kjeller aromaene her. Eller sånn. Ja, man knekker litt. Bare, der er den. Bang. Mer krystaller. Ja. Annen type sødme, nå vi over på karamell. Veldig karamell. Og da synes jeg, eller fudge da, hvis du vil det, da synes jeg at sødme begynner å ta litt overhånd. Nå blir det litt for søtt for meg. Nesten sånn gouda-aktig. Eller sånn som disse her ekstra søte cheddarostene som de lager. Som de lager fordi de tilsetter sveitsisk melksyrebakterie, altså penicillium, nei, lactobacillium, helveticus, så det heter. Som på en måte speeder opp modninga, og da gir jeg vanvittig sødme i osten, som jeg synes er helt håpløst, i alle fall på en cheddar. Her det, altså den her jo naturlig i disse alpeostene fra Schweiz, Frankrike. I alle fall, så det vil jo komme etter hvert. Jeg synes den blir litt for søt. Jeg synes den der, de to der, 18 og 24, de beste. Den her, 8 måneder, veldig ålreit hverdagsost. Kan rive den, bruke den på pizza, gjøre hva du vil, fondue. Så det fint. Den her begynte å bli for søt for meg. Altså, det er jo klart at du kan jo bli hektet på det her hvis du synes at sånn karamell er all right. Hvis du liker den smaken. Det er ikke tydelig, ja. Det er nydelig. Gi det her til små barn, så har du en Comté jeg elsker. Men sånn, hvis barna dine skal, eller du selv skal ha det her en par dag, så blir det jo dyrt da. Vi oppånne 1000 kroner i kiloen. Så det jo litt da. Og da synes jeg at de to her er bedre. Vi har en annen smak. Det er på en måte litt mer komplette. For her overtar karamellsmaken litt. Og de rimeligere. Og de gir en annen følelse. Fantastisk gode osta. Det det. Så da tenker jeg at vi skal bare avslutte med det. Ha en fin helg. Husk at i morgen er det morsdag, så du kan nå løpe ut og kjøpe litt Comté da. Sånn, hvis du vil det. Og ha noe å kose dere med i morgen, eller i dag. Alt ettersom. Så det var det. Ha det så godt.